her forrige uke og ga tips om New York. Denne gangen skal vi til Spania. Og du, globetrotter Jørgen Brekke, du har jo bodd mye i Spania, du. Du har blant annet vært veldig mye i Valencia. Jeg har vært mye i... Valencia. Du mener Valencia. Ja, Valencia. Ja, for du sa... Ja, Valencia. Det heter Valencia, fordi V, det blir B på spansk, så det uttales Valencia. Ok, Valencia. Ja. Men i forrige program så var du her, og da var du mer opptatt av uttale enn selve liksom, kulturen. Er det det samme også denne gangen, at du er mest opptatt av hvordan ting uttales? Jo, men du sier vel ikke kjøleskap, du sier kjøleskap, ikke sant? Ja, det er litt av det samme der nede også. Ja. At man uttaler på riktig måte der man er, da. Ja, jeg skjønner. Men kunne du ikke fortelle oss litt om, tenke på kulturen, menneskene, maten? Nasjonalretten i Spania er vel tapas? Ja, det er ikke akkurat det. Det er tapas. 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 Det er veldig, veldig, veldig godt. Vet du hva det betyr? Det betyr mange forskjellige småretter. Ja. Altså, du kan velge mellom alt det du liker, da. Jamón. Aioli. Potatas bravas. Queso. Og visste du at tapas, det er yndlingsretten til Enrique Iglesias? Nei, det visste jeg ikke. Nei, det er litt artig å vite. Vi får holde oss til mat. Vi holder oss til tapas. Og hva er det du drikker til da? Er det der rødvin eller en korona, kanskje? Ja, da er du nok litt på feil kontinent, kjære deg, for korona. Det kommer jo ifra Mexico. Ja. Ikke sant? Men det er jo veldig mye fin øl man får til. Sammy Guel. Det kan du drikke til tapas. Men det er jo masse fint norsk øl også som fungerer. Da. For eksempel den der Ringnes. Den er god. Ha, helse. Ja. Og hva den heter den der, den er like mange ganger enn Å. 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 Ås. Ås, ja. Ås sommerøl. Ås sommerøl. Ås, hva sa du? Ås sommerøl. Ås sommerøl, det er veldig sånn morsomt når du sier det på den måten. Ja. Det er liksom, du er liksom, ås sommerøl. Ja, det er veldig sånn sprettent språk, synes jeg. Ås sommerøl. Ås sommerøl. Tusen takk til Jørgen Brekke og hans tips om Spania. Jeg vil bare få flette inn at hvis du har flere tips om Spania, så kan man gå inn på internett. Ja, du kan få tips på internett. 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 Internet. Men også, hvis du har problemer med å si det, så forstår du også hvis man spør, sier internet. Internet, det er liksom worldwide. Ja. Donde esta internet café? Internet café. Donde esta internet cafeteria? Donde esta internet cafeteria? Ja, hvor er internet stedet som man kan sende chatte med mail eller, eller på Facebook? Ja. Eller Twitter. Tusen takk for at du kom og delte dine tips med oss. Globetrotter Jørgen Brekke.